Og det, navnet ditt der? Estefan. EST? EST. Du kan melde fra, men det stressen at du streamer samtidig, så det best om du melder fra borti der. Ja. Da det live med Snasen mot EST. Snasen da konsentrert siste ballranking, en av de beste spillerne I Norge, nummer 3 faktisk. Og han da en veldig teknisk stundingsspiller. Her har vi en Diddy Kong. Det ikke, vi har en god Diddy Kong som vi vet om I Norge. Så se om Snasen kan, om dette en helt ny opp I Norge. Eller om hva om Snasen ikke kan matche konflikt. Det skal vi se på. Det ser ut som Snasen har tatt ledelsen, hvis det I hvert fall. Snasen tar det som vanlig ganske sakte. Og tar en kombo av gangen. Men han spiller faktisk ganske aggressivt som tuning. Selv om han alltid spacer... Han spacer angrepet sine. Riktig, så du kan også se på det som en defensiv spillestyr. Hæ? Tape. Så jeg slipper å møte deg. Åja, det skjer. Vil du være med og kommentere smertefilen? Nei, jeg sitter der. Snasen I ledelsen. Og trenger bare å få kill nå for å få en stokklyd. Men siden Ray... Oi, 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 en este der! Der kommer Snasen este. Meld fra borte der, da. Der kommer en Snasen este. Som han har gjort flere enn en gang. Så nå trenger han virkelig killen for å komme tilbake. Siden spiller som Toonlink bakfra kan være litt stressende. Siden han har kill-setups, men det betyr ikke at de lett å få til. Spesielt hvis motstanderen spiller defensivt. Der kommer en rå smash, som han får readen på. Og han resetter da... Oi, oi, en rå grab. Oi, oi. Rå grab. Det... Nå Snasen snart I ledelsen igjen. Ser du sånn? Ut på den... Han får inn noen fine hits, ESP. Der han I ledelsen, ja. Skal vi se om han klarer å ikke ESP denne gangen. Eller om han klarer å holde komposjon. Nå plukker han opp en annen. Prøver å få til en Diddy-kombo. Der, ja. Der kom han. Klassisk banana-trott I oppsmarsj. Som Tunix, han som har bomber, så kan han alle troll-teknikker I spillet, ganske sikkert. Og dermed kan han da utnytte bananen I gang maksimalt. Skal vi se, nå blir det veldig viktig å få kill først. Siden begge to kan gjøre det veldig bra. Oi, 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 en este til. Så det to ester, det begge... Litt sånn tilfeldig. Han venter litt på get-upen her. Men man kan bli grabbet I når man I trip-situasjon. Så det ikke noe lurt å bli liggende. Mens når man ligger etter tumble kan man ikke bli grabbet. Så betyr det at man kan prøve å vente ut. Men hvis man blir truffet over av banan og I en trip, så kan man bli grabbet, som betyr at man kommer så vekk som mulig. Noe Snasen da gjorde. Så vi ser hvem som tar det der. Og siden EST fikk en SD, så betyr det at fort Snasen kan ta dette her. Siden Tuning for Rage ikke noe å le av. Og som du ser så Diddy Kong sine kill options dreper ikke ekstremt tidlig. Så nå, hvis han får en oppsmash Diddy Kong nå, så det jo kill. Men skal vi se om han klarer å få til det mot wall-stilen til Snasen når han på 40%. For nå er alt han vil ha en bombe-confirm. Der han kaster en bombe inn, og følger opp med en, for eksempel en oppsmash. Eller en forward air. Oi! Hva var poenget med det der da?
kanskje jeg vil ha mer rage eller noe, men... Nå det ganske på at han har drept med forward throw, men han valgte heller ikke down throw. Kanskje det oi, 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 oi. Oi! Lå grev. Ja, bra, bra spilt av Sasa. Klarte å leve lenge. Da det 1-0 til Snasen. Ja, hvilken bane Kont fikk EST han til, en pro. Bytter høyt der. Greninja, oi. Hei. Da får vi se om det blir ordentlig hype da. To veldig tekniske karakterer. Møter han det. Så Greninja må du være ekstremt teknisk for å kunne spille han på høyt nivå. Samme gjelder også da tuning. Så vi ser, jeg vil tro at den som har mest øving med karakteren sin, vil vinne dette her. Siden ingen av de karakterene er veldig picky om den play. Så der prøvde han på, der fikk han en bombe. Med en gang Tuning treffer en bombe, kan han follow up det med en rekke angrep. For eksempel neutral air, opp air kan funke i visse situasjoner. Forward air kan funke, opp smash kan funke. Så du vil se at Snasen kommer til å lete veldig meter i hits med bomber. Og få damage på det. Der ser du han... Og ut fra det jeg vet, er down air. Det sterke, det som angrepet som gjør mest prosent i tuning. Som betyr at han vil ofte så mulig treffe det angrepet. Prøve å bruke det angrepet hvis det mulig. Nå Greninja på en prosent der han dør av en bombe inn i forward air. Eller lignende. Nå EST har fått noen fine komboer her. Der kommer bombekonfirmen, og det da kill. Det ville nok drept også mye tidligere, men å få bombekonfirmen ikke så lett. Hvis folk spiller defensivt. Men Tunic har da fordelen at han prøvde på en veldig eller spesiell strategi der. Der kaster du opp en dansmars. Som kan bety at han... Det var nesten kilt, men det ble ikke... Fikk ikke stopp i gangen. Han håper på en til. Der bruker Snasen en av teknikkene sine, der han kaster ut bomben, eller dropper den. For etter det å lande helt safe. Siden hvis han andre slipper skjold, vil han trufte bomben. Og hvis han holder skjold, så vil han da kunne ha follow-up mulighet. Det er en veldig fin type follow-up. Skal vi se om nå trenger virkelig Greninja killen her. Jeg tror en up-throw vil gjøre det. For prosentet. Oi, oi. Her det... Oi, men han ser etter... Han ser faktisk etter... side-B-kills, som kan være ikke slutt. Men jeg ganske på at en up-throw dreper noe. Så jeg ville prøvd å få inn en throw så fort mulig. Men det ikke... Hvis du har en tunnelink med bombe i handen, så du ikke veldig, veldig klar for å gå inn på. Og der ser du han fikk en veldig fort bønner. Oi, der! Jeg er ganske sikker på at Oppsha har drept der, men han kom down for i stedet for. Der fikk han endelig kill. Oi! Oi! Oi, det var litt av en punish. De bøffet jo oppe. Ja, folk blir ordentlig sure når de spiller. Ta en sætre. Nå vil helst EST prøve å overleve så lenge som mulig. Og ikke dø. Få inn damage. Tinker Ninja kan drepe, har sterke smasher. Kan lett drepe med dem. Og som vi sikkert som vi så på Beast, så har Greninja 50 av kill options. Men det
den vel ikke så lett å få tak I. Men både downtilt inn I opp air eller opp smash veldig fine pilotis på Peterson. Men en opp air med en ekstrem lang hitbox og mye power får du kill. Vil du passe på stream? No. Husker du kontroll 1 og sånn? Ja, jeg må spille, altså jeg kan ikke gjøre noe. Kontroll 1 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 Kontroll der Og den der, 1 Det player 1 score Kontroll 2 player 2 score Og kontroll 1 byttet navn Kontroll alt N Okay. Bytte navn. Ok, greit. Og så kontroll 0 resetter skolen. Fett. Okay. Oi. All right. Greninju versus Tuning. Snakker du engelsk for? Jeg mente norsk da. Prøver du å appellere til våre internasjonale audience? Sånn som vi tar vinner, vi kommer akkurat. Game finisher, ok. Skal se om du husker. Kontroll 1, right? Kontroll 1, for han Oi, det det! Og så kontroll 0 da. Ja, og så reset. Da skal jeg spille. Ok. Og Sven? Deg og... Hva er Doffy. Doffy, ok. Kontroll, alt, en. Du player 1 da. Du player 1? Ja, jeg skal ha sove. Ok, vi aser først. Det han har Sora AS, ja. Sånn. Og så Doffy. Hvor ikke det mange gamle? Hva? Med I eller U? I. I, ok. Viase versus Doffy. Bracket. Bracket? Det vinner side.